Han funker, altså. Ja. Ja. Var ikke den bra? Ja, du hadde bedre. Takk, takk. Ta rett i sted. Jeg tok litt så vilt. Se meg ut som du aldri drakk meg. Jeg tok mine alt for sent, så det var ut som... Ja! Jeg kan ta den. Det var lett da. Fikk du bildet? Nei. Det ble ikke noe bra. Han fikk ikke bildet. Vi tar 90 i snø da.
Fikk noen bra værklipp. Ja. Du kan være sånn som på den. Nei, det går bra. Det er jo bare ender, da. Det er ender, det. Yes. Ja, ah, det ble kult, altså. Det er rødt. Jeg har aldri vært mer glad for å ikke vondt. Faen. Do that shit. Sit pants. Yes! Fy faen, det var jævlig.